Ærede landsmøte, først vil jeg som leder av Studieforbundet gratulere så mye med 10.000 studietimer gjennomført i 2018. Det fortjener en applaus. Nå skal vi gjøre et løft, og vi skal inngå et løfte overfor våre medborgere. I salen sitter både sittende og kommende folkevalgte. Den største utfordringen kommunen og fylkeskommunen har, er ofte å få økonomien til å gå rundt, både med dagens drift og inn i nye prosjekter og utvikling. Et lokalt tillitsløft skal gi dere verktøy å reparere potensielle lekkasjer med. Kort oppsummert oppskriften er slik. En del trepartssamarbeid, en del rammestyring og en del digitalisering, modnes over tid, og vips, tillitsløftet er i gang. Kommunene Lunner, Sogndalen og Bømlo sparte 2-3,5% av driftsbudsjettet sammenlignet med lignende kommuner. Dette er et driftsoverskudd mange kommuner bare kan drømme om. Jo bedre det lokale trepartssamarbeidet var, jo mer sparte de. Reformsjuka og kontrollregimet til regjeringen med økt byråkrati og nye direktorat raserer tilliten vi har bygd opp lokalt i Norge. Vi får på bordet nye endringer og føringer før de forrige er ordentlig innført. Vi rekker heller ikke å vurdere hva som har fungert før nye grep blir gjort. Og statlige krav skal i alle fall ikke fullfinansieres, må vite. Det går politisk prestisje i å gjøre grep fra statlig hold, selv om det strider imot bedre viten. Og her, godt folk, må vi gå foran lokalt, at vi kan være et bedre eksempel. Regjeringens svar på økt ansvar og nye oppgaver for ordførere er vielser. Og fylkene våre venter fortsatt på julenissen. Stadig flere arbeidstakere opplever at måling, rapportering og kontroll legger beslag på mer og mer av arbeidsdagen. Det betyr at færre hender jobber i førstelinja der de konkrete oppgavene blir løst. Lærerne får mindre tid til elevene sine, legene mindre til pasientene, politiet mindre til beredskap og kommunene mindre å rutte med i sum. Generaldebatten i går viser godt hvordan vi vil ha gode grønne løsninger lokalt basert på tillit. Martha Amalie fra Nordland prater om tillit i skolen, Ole Magne fra Kristiansand om planting av byer, Simen fra Østfold og flere med han om fylkesveier som mangler midler, eller Vegard fra Trøndelag om byråkratiet som går ut over frivillighet og organisasjonsliv. Kort oppsummert, en del trepartssamarbeid, en del rammestyring, en del digitalisering, modnes over tid, og vips, tillitsløftet er i gang.